Hei, og velkommen til del 5 av dette NovaPoint-kurset. I dag så tenkte jeg vi skulle se på hvordan vi kan få sendt ut informasjonen som vi lager om veiene. Det som er at når vi har prosjektert en vei, så må vi kunne sende informasjon om masser og hvordan veien skal se ut til entreprenørene. Så begynner vi med masserapportene. Det første vi må gjøre da, er å, med mindre vi har gjort det før, bygge veien på nytt med beregning av mengder. Lukker vi den. Så kan vi da ta ut rapport i Excel. Ta ut for alle. Så velger vi her det som passer best for formålet. Vi kan velge å bare ta ut et sammendrag. Jeg pleier å velge å ta ut alt på en gang. Trykker vi OK på den. Så har vi da fått rapporten sendt til Excel med diverse mengder. Vi har fått opp mange faner her, sammendrag, planering, tilskuddsmasser, mye forskjellig som dere får gå gjennom på egen hånd, se hva som ligger der. Når vi skal ta ut tegninger, da gjør vi det i AutoCAD. For å ta ut horisontalgeometrien, så går vi ganske enkelt på horisontalgeometri. Så velger vi her hvilken linje vi ønsker å ta ut. Så velger vi tegningsoppsett. Det som er vanlig i Norge er Dralin 4. Da kommer den ut. Så trenger vi et lengdeprofil. Der blir det sånn at vi må bestemme hvor mye av lengdeprofilet vi ønsker å ta ut på en gang. Akkurat nå så har vi en vei som er under 100 meter, så det er ikke så veldig langt. Så da setter jeg rammelengden til 100 meter, sånn at vi får med alt i ett. Minimumshøyden bestemmer hvor høyt rammen begynner. Så den må vi øke for å få veien innenfor. Rammehøyden kan man også justere dersom man har en veldig bratt vei som går langt utenfor denne rammen. Neste vi gjør er å velge et innsettingspunkt, og da setter jeg den her. Så trykker jeg tegn. Og så for å få zoomet alt jeg har i modellen, så dobbeltklikker jeg på scrollehjulet. Nå havner disse litt langt under hverandre. Så det jeg gjør da,
er at jeg flytter ved å bruke move-kommandoen. Velger jeg horisontalgeometrien, trykker på enter, så står det her specify base point. Da trykker vi i enden her. Så kan vi velge hvor langt vi vil at den skal flyttes. Nå ser det gjerne litt teit ut når horisontalgeometrien står i vinkel på denne måten her, siden den ikke skal referere til noe geografisk i denne sammenhengen, så kan det være greit å legge den ned. Da bruker vi kommandoen rotate. Igjen, velger objektet, trykker på enter, så spesifiserer base point, og så bare ved å flytte rundt på musen, så velger vi hvor mye den skal rotere. Så klikker vi på venstre musknapp når vi er fornøyd. For å kunne skrive dette ut, så er det ikke mulig å gjøre fra model space som vi er i nå. Da må vi gå over i layout. Da får vi frem et ark som vi kan plassere modellen vår på. Først vi må gjøre her er å sette opp hva slags ark og skala vi ønsker. Da lager vi bare en ny layout, skriver vei. Her så velger vi skriveren. Det er innebygget funksjon i AutoCAD for plotting til PDF, som gjerne er det mest hensiktsmessige. Så må vi velge arkstørrelse. Kan være greit å velge en ISO A4. Og OK. Så trykker vi på Set Current. Og Close. Så for å kunne, det som er, nå ser vi bare arket. Og det kan gjerne høres litt rart ut, men det vi ønsker nå å gjøre er å lage et hull i arket, sånn at vi kan se inn i Model Space. Da går vi på View. Den viewen. Går på Viewports. One Viewport. Og så spesifiserer vi hvor vi ønsker å ha den viewporten. Nå havner jo den modellen vår, den havner litt feil på arket. Da er det sånn at hvis vi dobbeltklikker inni viewporten, da får vi tilgang til å redigere hvordan noe er plassert på arket. Så ønsker vi å få en litt større på arket.
Så går vi ut av den viewporten. Deretter skal vi få printet det ut. Da går vi ganske enkelt på plott. DVG til PDF, akkurat som vi satt opp i page setup. Trykker på OK. Velger vi en plass der vi ønsker å lagre det. Der har vi fått ferdig PDF av horisontal og vertikal geometri. Så har det seg sånn at veitegninger trenger mer enn bare horisontal og vertikal geometri. De trenger også tverrprofiler for å se hvordan hvert enkelt segment av veien skal være. Det finner vi her. Igjen velger vi skala, arkstørrelse, hvor mange kolonner og rader vi ønsker, om vi ønsker at AutoCAD skal tegne et rutenett. Og her går det an å velge hvilke deler av veien vi ønsker å ta med. Hvis det er noen deler av veien som er veldig viktig, så må vi velge de i tillegg. Eller om vi ikke ønsker så mange, så kan vi velge vekk. Men NovaPoint velger som oftest de mest hensiktsmessige profilene. Så trykker vi bare på tegn. Og da kommer alle disse ut. Og han lager også layouter for alle sammen. Ferdig. Så går vi på plott igjen. Her må vi endre til PDF. Og så trykker vi på OK. Velger igjen plass å lagre. Og der var den kommet. Da har vi ferdig dokumentasjon til å sende til entreprenørene.